En fantastisk sang som jeg spurte om Sara kunne synge, fordi at jeg har tenkt å si litt om kraften i oppstandelsen, og ikke minst løftet om hans gjenkomst. Og denne sangen er jo, jeg har gått liksom og tenkt på denne strofa her: «Deg være ære, Herre over dødens makt». Og det er jo en fantastisk setning da, at vi er blitt kjent med en, og har en som er Herre over dødens makt. Og det er jo sånn at vi ligger litt mellom påske og Kristi himmelfartsdag og pinse, og derfor så tenkte jeg at det er en fantastisk anledning til å kunne si litt om både Kristi himmelfartsdag, men ikke minst det løftet som han ga oss når han for opp. Og det som har skjedd, det er jo at dødens makt, den ble brutt, og det er et fantastisk vers i Apostlenes gjerninger 2:24, men Gud reiste han opp, og så står det, og løste ham fra dødens rier. Og så er det en fantastisk avslutning på det verset: døden var ikke sterk nok til å holde ham fast. I alle tider tidligere så hadde døden hatt overtaket. Plutselig så kommer det inn en på arenaen som ikke har synd. Og når han dør, så står det at da hadde ikke lenger døden makt, men den var ikke sterk nok til å holde han fast. Og det er en fantastisk kraft i oppstandelsen. Ikke nok med at døden ble overvunnet, som hadde vært umulig å overvunne, men tyngdekraften, den ble opphevet. Og jeg leste på nettet at det var noe som hette unnslippningsfart. Det hadde jeg faktisk ikke hørt før, det der uttrykket. Sikkert meg som er litt for dårlig skolert. Men det stod det at unnslippningsfart er den farten som skal til for at et romskip eller en annen gjenstand skal kunne forlate et himmellegeme som jorda og skyte ut i verdensrommet. Ved himmellegemes overflate er unnslippningsfarten gitt ved, og så kommer det kolon, og så kommer det en fantastisk formel som ikke skjønte noe som helst da. Men skulle du regne ut den kraften som det skulle til, så er det jo noe som har klart å løse den formelen, men den ga det ikke å skrive opp i gang, for den var så innviklet. Men det var jo herlig da, at det faktisk er noe som heter unnslippningsfart. Og ingen andre i historien hadde liksom opplevd den kraften tidligere, men de som var øyevitne til Jesu oppstandelse, og som var øyevitne til det vi kaller Kristi himmelfartsdag, de opplevde for første gang unnslippningsfart. Og det herlige er jo da at vi skal oppleve det samme. Vi skal oppleve det samme. Og det er jo en fantastisk sak. Og vi leser det som skjedde i det vi kaller Kristi himmelfartsdag, i Apostlenes gjerninger 1:9-11. Da han hadde sagt dette, ble han løftet opp mens de så på, og en sky tok han bort foran øynene deres. Som de nå stirret mot himmelen mens han dro bort, sto det med ett to menn i hvite klær hos dem, og sa: «Galileere, hvorfor står dere og ser mot himmelen?» Og så kommer det som jeg egentlig har lyst til å tale litt om. «Denne Jesus, som ble tatt bort fra dere opp til himmelen, han skal komme igjen på samme måte som dere har sett ham fare opp til himmelen.» Så englene ga oss et fantastisk løfte den dagen disiplene bare så at Jesus hadde denne unnslippningsfarten og virkelig forlot oss. Og så står det at han er satt seg ved Faderens høyre hånd i det høye. Men dette løftet har jo da, holdt jeg på å si, det har hvilt over menneskeslekter nå i 2000 år. Og det er enda ikke oppfylt. Er Bibelen troverdig da? Kan vi egentlig stole på at ja, han skal komme igjen? Og så har Hebreerbrevet skrevet noen ord om at i tro forstår vi at verden er skapt ved Guds ord, og at det vi ser har sitt opphav i det usynlige. Og Romerbrevet skriver noe av det samme. Helt fra skapelsen av har menneskene sett himmelen og jorden og alt det Gud har skapt. De har sett hans guddommelighet og hans kraft. Og så står det rett og slett, de har ingen unnskyldning.
Så selve skaperverket vårt faktisk med og bekrefter at vi har ingen unnskyldning på å tro at Bibelen er sann. Og derfor er det herlig å stå her og tale på om et løfte som enda ikke er oppfylt, men som vi har gått og lengtet etter, og vi kommer til å se at det skjer. Og det som gir meg en fantastisk visshet på alt dette med uoppfylte profetier, det er jo listen som veldig mye lengre enn det jeg har satt her, over de oppfylte profetiene. Og du vet, når disse profetene i Gamle Testamentet, og det er jo 700-900 år siden, begynte å se for seg at Jesus skulle bli født, så ble de veldig detaljerte. Og det er jo helt utrolig da at de kan profetere om 30 sølvpenger. Du kan bare tenke deg at hvis du skulle profetere 900 år fram nå, hvilken pris vil du da ha satt? Hvilken inflasjon hadde det vært i 900 år? Hvilken pengeverdi hadde det vært om 900 år fram? Og vi ser bare, når vi har levd nå, så er liksom på få år så er situasjonen veldig forandret når det gjelder penger og pengeverdi. Men de profeterte, Zakaria profeterte altså at det var 30 sølvpenger. Og så står det det samme oppfylt i Markus 14. De profeterte om falske vitner. De profeterte om fødested i Betlehem, som var vanskelig fordi at Josef var i Nazaret. De profeterte at hans grav var hos en rik, født av en jomfru, inntog Jerusalem, til og med loddkasting om klær, og til og med vin blandet med galle. Og jeg tror det er et lass av andre profetier, og har ikke tatt med alle. Men det som gir meg en fantastisk trygghet på at det som enda ikke har skjedd, det er å se tilbake på hvor mye som har skjedd. Og når alle disse profetiene på rekke og rad blir oppfylt, og gang etter gang så sier Jesus når han levde, dette er det som er talt ved profeten, og så siterer han profeten som har levd kanskje 700-800-900 år tidligere, og som har ligget på en måte, det lå på en måte litt sånn flatt, det profetiske ordet. Hvor er løftet om hans gjenkomst? Og i dag så lever vi i en tid hvor kanskje de sier det samme som Peter refererer til her. Først og fremst må dere vite at i de siste dager skal det komme folk som farer med spott og følger sine egne lyster. Og så sier han, hånlig, sier de, hva med løftet om hans gjenkomst? Våre fedre døde, men alt er som det har vært fra skapelsen av. Men 318 ganger så omtales Jesu gjenkomst i det nye testamentet. Og hvis vi skulle ha spurt i dag Kristiansands befolkning og kanskje nasjonens befolkning om de tror på Jesu gjenkomst, så tror jeg det var mange som vil føye seg inn i dette hånlig, sier de, hva med løftet om hans gjenkomst? Det er nesten sånn at det blir litt sånn latterlig, eller i hvert fall ikke noe som blir troverdig. Og Hebreerbrevet, vi skal bare ta fram noen forskrifter til som bekrefter det. Hebreerbrevet bekrefter åpenbaringen, der står det i kapittel 9, like så visst som det er menneskets lodd å dø en gang, og siden komme for dom, slik er også Kristus offret en gang for å ta bort mange synder, og siden skal han for annen gang komme til syne, ikke for syndens skyld, men så sier Hebreerbrevets forfatter, men for å frelse dem som venter på ham. Og Jesus selv garanterte sin gjenkomst. Og dette er mitt favorittvers i begravelser, eller favorittavsnitt. Fordi at når Jesus i Johannes 14 skal begynne å fortelle at han skal forlate dem, så går det flere kapitler hvor han på en måte beskriver mange ting. Og vi kaller det Jesu avskjedstal til sine disipler. Men det første Jesus sier når han skal begynne å forklare det, det er la ikke hjertet bli grepet av angst. Og det er fantastisk, og som jeg også delte litt her i begynnelsen med Katrine, at innenfor alle de tingene som på en måte ser vanskelig ut, og som vi er litt redd for, og alle har jo litt sånn bekymring for døden, men det første Jesus sier det, la ikke hjertet bli grepet av angst. Og hvorfor skal vi ikke det? Så fortsetter han med at i min fars hus er det mange rom. Og så sier han, var det ikke slik, hadde jeg sagt dere det. Og det er jo en fantastisk sak at Jesus som omtaler seg selv som han er veien og han er sannheten. Når han som kaller seg selv sannheten, at hvis ikke det var sånn, da hadde jeg jo sagt det til. Jeg har vært heldig og hatt en veldig god far.
Og jeg kan aldri huske at jeg tok min far i å lyve. Og derfor så var det sånn at hver gang han sa noe, så var det liksom, ok, sånn er det. Og disiplene hadde jo aldri tatt selvfølgelig Jesus i å si noe usant. Så når Jesus skal begynne å forklare hvordan det blir, så sier han, hvis ikke det var sånn, da hadde jeg fortalt det til deg. Så vi kan være sikre på at det Jesus sier nå er sant. Og så legger han til at når jeg går bort, sier han, så går jeg bort, og det jeg holder på med da, det å gjøre i stand et sted for dere. Og det er jo spennende da, fordi at han holdt på i 2000 år med å gjøre noe i stand. Det kommer til å bli bra. Og ikke vet jeg hva han holder på med, men er overbevist om at det kommer til å bli ufattelig bra. Og når du leser Johannes åpenbaring på slutten, så får du jo noen fantastiske beskrivelser av hvordan egentlig himmelen er. Og jeg har ikke tid til å gå for mye inn på det akkurat nå. Og så sier han det siste løftet til disiplene. Og når jeg er gått bort og har gjort i stand et sted for dere, vil jeg komme tilbake og ta dere til meg, så skal dere være der jeg er. Og det er jo den fantastiske dimensjonen i å være frelst, at disiplene de var alltid trygge så lenge Jesus var hos dem. Og jeg husker jo selv at når jeg hadde små barn, at du kunne egentlig dra dem med på hva som helst, hvis du bare var i nærheten. Vi kunne reise liksom på mange forskjellige steder og mange ferier, og barn er som regel alltid trygge hvis bare foreldrene er så noenlunde i nærheten, hvis de ser dem. Og så tenkte jeg at uansett hvordan dette livet blir etter at vi sovner inn, eller om vi blir hentet med når Jesus kommer, så er det en fantastisk trygghet å vite at løftet fra Jesus er at han da aldri skal slippe oss, aldri forlate oss. Vi skal alltid, sier han, være der sammen med Jesus. Og vi kan lure på hvordan blir situasjonen. Vi kan lure på dette med tusenårsriket. Vi kan lure på liksom, hvor i all verden er vi når tusenårsriket kommer. Hvor er de døde? Hvor er vi? Og hvor er de som blir født? Og alle disse tingene. Det har jeg ikke tid til å tale om i dag, men vi kan lure på mange ting. Men en ting er i hvert fall sikkert. Jesus har lovet at der hvor vi kommer, der vil han alltid være sammen med oss. Jesu oppstandelse, Paulus sier i 1. Korinther brev, men er ikke Kristus oppstått, så sier han, da var det jo helt unyttig. Vi hadde en helt unyttig tro. Da er også de fortapt, sier han, som er sovnet inn i Kristus, altså de som er gått foran oss. Har vi bare i dette livet satt vårt håp til Kristus, altså som et vanlig liv, da er vi de ynkeligste av alle skapninger. Men så kommer denne forløsende setningen, men nå er Kristus oppstått. Altså selve beviset for dette er jo da at Kristus sto opp igjen første påskedag. Og så sier han, vi er blitt første grøden av de som er sovnet inn. Og du vet, når det er vår, som det er nå, og du kanskje har frukttre eller jordbær i hagen, så er det av og til liksom, det er noen som blir ferdig litt kjapt da. Det kan være et eple eller det kan være et jordbær, og du bare vet at hvis det første blir modne, så blir egentlig de andre, men det kan gå litt tid før liksom, resten kommer. Og når Paulus skal beskrive dette, så sier han det at Jesus han er bare på en måte den første grøde av noe, og så vet han det at det kommer en hovedhøst etterpå. Det er når vi skal være sammen med han i evigheten. Nøkkelen til å forstå, for det er innviklet. Når du leser Matteus 24, eller Lukas 21, eller Markus 13 spesielt, eller Johannes åpenbaring, så er det vanskelig å forstå både rekkefølge og på en måte hele pakka rundt de siste tider og Jesu gjenkomst. Men noe jeg har lagt merke til, det er at når du begynner å lese Matteus 24, så er det en viktig ting. For det står det at disiplene gikk og så de på det tempelet som Herodes holdt på å bygge. Og det var et utrolig byggverk. Og så er de imponert. Og så står det i innledningen til Matteus 24, Jesus forlot nå tempelet. Da var han på vei ut, kom disiplene til ham. Og så pekte de på disse bygningene som er ferdig med å reise seg. Men han sa, jeg ser dere alt dette, sannelig jeg sier dere, her skal det ikke bli stein tilbake på stein, alt skal rives ned. Og så skjer det at de går fra denne tempelbyggingen. Dere som har vært i Israel vet at det er liksom et dalsøkk opp igjen på den andre siden, opp til Oljeberget. Og så er det tydelig at han tar med seg disiplene opp på Oljeberget, og så sitter de og ser utover
tempelet, som er sånn halvferdig, men det er likevel fantastisk. Og så, da så står det, da han satt på Oljeberget og disiplene var alene, så spurte de, og så kommer de med tre spørsmål. Punkt 1, når skal dette skje? Altså når Jesus sier at tempelet skal bli ødelagt. Det skjedde i år 70. Og så spør de nummer 2, hva er tegnet på ditt komme, altså Jesu gjenkomst, som vi skal snakke litt om i dag? Og så er spørsmål nummer 3, verdens ende, altså den aller siste delen av det som skjer. For det skjer ting etter at Jesus har hentet oss. Og når du da leser de neste versene i Matteus 24, så kan du bli skikkelig forvirret. Fordi at det ser ut som det er hopp og sprett i kronologien. Av og til så sier han, be om at ikke det må skje om vinteren. Og det er klart at det har ikke noe med Jesu gjenkomst å gjøre. Det hadde vært herlig å ha Jesu gjenkomst om vinteren. Da hadde vi sluppet mye. Men det var ille for Jerusalem når de opplevde å måtte flykte på vinteren, selv i landet Israel. Og så er det en del beskrivelser om det som egentlig er verdens ende. Så når du leser Matteus 24, så prøv å tenke liksom, hvilke av disse tre spørsmålene er det når Jesus svarer på? Svarer han på sin egen gjenkomst? Svarer han på verdens ende? Eller svarer han på Jerusalems ødeleggelse? Og vi kan ikke gå i detalj på det i dag, men jeg har bare lyst til å nevne det. Kan vi forberede oss? Ja, for så vidt. Men når han først kommer, så er Bibelen veldig klar på at for som lynet kommer fra øst og blinker til vest, slik skal også menneskesønnens komme være. Og så står det i åpenbaringen, se, jeg kommer snart. Og så leste jeg en annen oversettelse, at det kunne også oversettes med, se, jeg kommer plutselig. Som kanskje er den beste oversettelsen. Fordi at når Johannes skrev det på øya Patmos for 2000 år siden, så kunne han jo begynne å lure på, se, jeg kommer snart, nå er det gått 2000 år, er det så veldig snart? Nei, det er kanskje ikke det. Men hvis meningen var at se, jeg kommer plutselig, så får det plutselig en annen betydning, og kanskje skjønner at det med Jesu gjenkomst, det er bare noe som plutselig skjer, og som du på en måte ikke kan forberede deg på. Og Bibelen er veldig klar på at ingen kjenner dagen, ingen kjenner timen for når dette skal skje. Men derfor er det så utrolig viktig å være rede, som Jesus snakker veldig, veldig mye om, og også Johannes og Paulus. I Noas dager, og hvorfor har jeg tatt bildet av 17. mai? Det har ikke så mye med Noah å gjøre, egentlig. Men jeg hadde en utrolig rar opplevelse når jeg gikk i Borg og Tog. Jeg tror ikke det var i fjor, men kanskje året før. Fordi at når du går på 17. mai, så er det sånn at du ser på en måte de fleste folk i Kristiansand. Ellers så ser du bare liksom litt sånn stykkevis og delt, og når det er fint vær så ser du flere, men ofte så ser du ikke så mange. Men når jeg gikk gjennom alle gatene i Borg og Tog i forfjor, så datt plutselig dette skriftsverset fra Noas dager ned i meg. Og hva står det? De skjønte ingenting før flommen kom og tok dem alle. Slik skal det også være når menneskesønnen kommer. Og jeg tenkte, hvis jeg ble rykket opp midt i toget her, da vil det stå en hel masse mennesker her. Og tenk hvis alle de som går i det toget der, ikke sant, det er det største avdelingen sammen for Kristus, hvis plutselig de ble vekket. Det hadde jo vært herlig å reise sammen. Og plutselig så var det mange som sto langs ruta også, som plutselig ble vekk. Og da bare skjønte jeg at det ville være det samme. De skjønte ingenting. Og hvor mange i, og det ble jo skikkelig alvorlig for meg der, hvor mange i Kristiansand vet noe som helst om Jesu gjenkomst? Er det liksom blitt så uvanlig å snakke om det, at den generasjonen som vokser opp nå nesten er totalt ukjent med det? Og derfor så hadde jeg veldig lyst til å snakke om det i dag. Fordi at vi må ikke la dette budskapet, som er på en måte kanskje vårt aller største håp, ligge liksom helt i bagevja i vår forkynnelse. Vi må løfte det opp som en fantastisk dimensjon og et utrolig løfte for oss. Men jeg tror det vil være sånn at både i denne byen her, som kanskje burde kjenne det best,
så vil det være utrolig mange som ikke skjønner noe som helst den dagen vi vekk. Og derfor så haster det skikkelig med å fortelle det. Og jeg må jo si, er det derfor at vi har fått anledning nå til å tale på Radio 316, til å sende på Visjon Norge, til å ha barnehager rundt omkring faktisk i nasjonen vår? Er det fordi at Herrens gjenkomst ligger så nær at folk må få vite det? Og da er det jo viktig for oss som er på lufta at vi på en måte kan være med og formidle de gode nyheterne, være frimodige, fordi at vi trenger å løfte opp sannheten i Guds ord. En hemmelighet. Og hvis du leser litt i Gamle Testamentet, så vil du ikke finne mange spor, kanskje ikke noen spor i det hele tatt, om Jesu gjenkomst. For når Paulus skal begynne å skrive om dette, så sier han faktisk det, «Se, jeg sier dere en hemmelighet. Vi skal ikke alle dø, vi skal alle forvandles.» Og Jesus, han begynner på en måte å gløtte litt på døra, som jeg sa i Johannes 14, og du får på en måte noen sånne små glimt. Men det er liksom Paulus som på en måte bretter ut dette med Jesu gjenkomst for oss. Og så sier han at det er egentlig en hemmelighet. Det var skjult fordi de gamle profetene i Gamle Testamentet, de talte stort sett fram mot Jesu fødsel. Og så sier Paulus at nå kommer jeg til å fortelle en hemmelighet. Nå skal jeg fortelle at det skal skje noe i fremtiden. Og Paulus avslører da hemmeligheten for oss. Og legg merke til at etter Matteus 24, hvor Jesus forteller om alle disse tegnene som skal skje, så går han rett over i å fortelle om lignelsen om de fem kloke og de fem dårlige jomfruer. Og jeg tenker at det er en sammenheng her. Hvorfor forteller Jesus det akkurat der, når han har sagt mange dramatiske ting om hva som skal skje? Og jeg skal bare ta fram tre ting med den beretningen der. Den er vanskelig å forstå, og jeg sier ikke at jeg forstår alt, men det er tre ting som har talt veldig til meg. I vers 8, «Men de uforstandige sa til de kloke, gi oss litt av oljen deres, for lampene våre slukner.» Og jeg bare skriver, «Du kan ikke surfe med på de andres kristen liv.» Og jeg tror dessverre det er litt sånn i dag. Du kan på en måte slenge innom på noe, og så kan du henge deg på noe, og så tar du ikke til deg næring selv. Og du kan aldri leve på samme måte som barna med barnetro, de kan ikke leve på foreldrenes tro, så kan du ikke heller leve på troen som andre har i cellegruppa di, eller på møte, eller i en eller annen sammenheng. Du må sørge for at du har dette påfyllet selv hver eneste dag. Og Jesus forteller jo at det trekker ut. Da det trakk ut, sier han i denne lignelsen, ble de alle trette og sovna. Så det er akkurat Jesus som illustrerer at selv om han har fortalt om sin egen gjenkomst, så bruker han en lignelse for å fortelle at det kommer liksom ikke til å skje dagen etter. Det kommer til å ta litt tid. Og så er jo situasjonen da at ventetida er jo alltid vanskelig å takle. Noe av det vi kanskje takler aller dårligst på mange plan. Det fører til at noen blir likegyldige og sløv. Ja, men liksom, det blir jo aldri noe av det, disse løftene. Det er liksom, ja, vi har opplevd noe i gang, men det dabber liksom litt av. Og gamle opplevelser med Gud. Kanskje du har hatt en ny frelstive, kanskje du har hatt en fornyelse. Jeg hadde jo selv en utrolig kraftig fornyelse i 1992, men det begynner jo å bli lenge siden. Så jeg må jo spørre meg selv, lever jeg i min fornyelse fra 1992? Og jeg kjente i dem året at jeg kunne ligge i senga mi og kjenne at yes, jeg har den samme nærheten til Gud. Jeg har det samme samfunnet. Jeg kunne ligge der tidlig på morgenen, tale med Gud, kjenne at det var en åpen himmel, kjenne at det var ikke ebba ut. Det var egentlig blitt sterkere på grunn av de erfaringene jeg har hatt i alle disse årene siden. Sørg for at du ikke sovner. Og så var det en annen ting, en setning til som ble veldig alvorlig for meg. Mens de var borte for å kjøpe, kom brugdommen, og de som var forberedt gikk sammen med ham inn til bryllupet, og døren ble stengt. Og det som ble alvorlig for meg, det er at jeg har møtt mange mennesker som sier at ja, jeg skal nok bli en kristen en dag. Og disse jomfruene, de var kommet så langt at de hadde tenkt å gjøre det. Altså de var på vei bort faktisk for å kjøpe den olja.
Men de rakk aldri å få kjøpt den. Og mange kommer til å være i samme situasjon, at ja, jeg skal nok bli en kristen en dag. Men mens de tenker på at de skal bli det, så klarer de ikke å få tatt bestemmelsen. Og så er det liksom for sent en dag. Så derfor er det utrolig viktig for oss å stille mennesker på valg i de forskjellige settingene som vi opplever i dagliglivet vårt. Lukas 17 sier, jeg sier dere, den natten skal det ligge to i samme seng, den ene blir tatt med, den andre blir tilbake. Og for meg ble det en veldig sånn alvorlig greie i forhold til familien. Har du en ufrelst ektefelle, har du et ufrelst barn, har du et ufrelste foreldre, eller lenger ut i slekta, den dagen så kommer det til å skje at den ene blir tatt med, den andre blir tilbake, sier Jesus. Hva skjer ved bortrykkelsen? Vi blir forvandlet, sier Paulus. Men vi har vår borgerrett, sier han. Og i dag er det så mange som taler om dobbelt statsborgerskap. Mange som kommer hit og så vil de ha dobbelt statsborgerskap. Men Paulus sier at vi har faktisk vår borgerrett, vårt statsborgerskap, vi har det i himmelen, sier han. Og derfra venter vi også vår Herre Jesus Kristus. Og så er situasjonen at den dagen så skal han forvandle vår skrøpelige kropp og gjøre den lik den kroppen han selv har i herligheten, for han har makt til å underlegge seg alt. Hva slags kropp hadde Jesus? Det er forskjellige beskrivelser av det. Du ser at han etter oppstandelsen så var han nesten lik. For Maria kjente han igjen litt på utseende, men ikke helt. Hun klarte ikke helt å skille. Men når Jesus begynte å snakke, så kjente hun igjen stemmen faktisk. Utrolig. Og når de satt samlet, så kommer plutselig Jesus gjennom stengte dører. Med Emmausvandreren så står det plutselig, så var han der. Plutselig var han borte, men de kjente han igjen. Altså det var noen likheter. Og på forklarelsens berg så har jeg undret meg på, hvorfor kjente Peter og Jakob og Johannes igjen Moses og Elia? De hadde ikke sett dem før. Men det må være noe ved dem som gjorde at de faktisk kjente dem igjen. Og jeg tror av hele mitt hjerte at vi skal kjenne hverandre igjen. Jeg håper at det ser litt slankere ut og litt sånn, men det er ikke sikkert jeg kjenner meg igjen på akkurat det. Men kanskje på stemmen, for eksempel. Hva vet jeg? Men når det står at vi skal sitte til bords med Abraham, Isak og Jakob, så skal vi i hvert fall kjenne de. Og det er mange andre tegn som tyder på at vi kommer til å kjenne hverandre igjen, og det tror jeg blir utrolig herlig. Og jeg skal bare ta noe ganske kort også om hvorfor kan vi være så sikre på dette, at dette løftet som enda ikke er oppfylt, at det virkelig skjer. Og det er jo et lass av tegn, tidens tegn, og jeg har ikke tid til å gå gjennom det, men jeg skal bare ta noen veldig kjapt. Jødene, det sikreste alle tegn, og det er jo herlig det som står i 5. Mosebok, hvor først Moses taler om velsignelsen og forbannelsen, men selv om de velger forbannelsen, og så på en måte blir spredd for alle vinder, så sier jo altså Gud til Moses, da skal Herren i Gud vende din skjebne og være barmhjertig mot deg. Herren i Gud vil igjen samle deg fra alle de folk han har spredt deg ut iblant. Og så kommer vers 4, om du så er drevet bort til himmelens grense, skal Herren i Gud samle deg, og derfor skal han hente deg. Herren i Gud vil føre deg tilbake til det landet som dine fedre inntok, og du skal innta det igjen. Han skal gjøre velje mot deg og gjøre deg mer tallrik enn fedrene dine. Og du vet, vi som lever nå, vi har sett dette. Det er jo helt utrolig. Vi har sett dette mektige tegnet gå i oppfyllelse fra 1948 og frem til i dag. Like så sikkert har jeg skrevet, som jødene har fått sitt land tilbake, like så sikkert tror jeg kommer Jesus tilbake. Og så er det et annet like sterkt vers i Jesaja. Og legg merke til dette. Frykt ikke, jeg er med deg. Det siterer vi ofte. Men det gjelder Israel. Og så sier han fra østen. Altså mange, mange jøder som ble fordrevet bort, spesielt kanskje i Russland. Fra østen vil jeg la din ett komme. Fra vesten. Altså helt i USA. Det bor jo utrolig mange jøder i USA. Og mange av disse har kommet tilbake igjen.
Jeg vil si til Norden, gi dem hit, og til syden, hold dem ikke tilbake. La mine sønner og døtre komme fra det fjerne, og mine døtre fra jordens ender. Og det utrolig, fordi at vi har sett det, og Jesaja 60 sier at fjerne kyster håper på meg. Tarsis-skipene er de første til å føre barna dine fra det fjerne, og sølv og gull er med dem, for Herren din Guds navn, for Israels hellige som gir deg herlighet. Og allerede i 1947 så kom der båter. Altså, Tarsis-skipene er de første til å føre barna. Og jeg hadde en sterk opplevelse første gang jeg var i Israel, fordi at da kom da et fly med etiopiske jøder, og det var jo utrolig sterkt å se det, at når de kom og de la seg liksom på bakken og på flyplassen der og nesten kyssa jorda fordi at de endelig var kommet hjem. Og så profeterer jo Jesaja da, hvem er de som flyr, sier han. Og det er utrolig å tenke på at du kunne profetere om fly for 2700 år siden. De kommer liksom som duer til sine dueslag. Og så har denne profetien ligget død faktisk i 2700 år kanskje. Og så har vi som har levd nå, altså jeg som levde nå, så det når jeg var første gang i Israel, og det kom en hel fly med etiopiske jøder. Det var utrolig sterkt å se. Og for meg så har det blitt en enorm bekreftelse på det profetiske ordet i Bibelen. Det er fantastisk, og det står fast. Og jeg husker når jeg var 12 år, i 1967, under seksdagerskrigen i Israel, da husker jeg mer min far satt og lyttet på radioen når Israel inntok Jerusalem forfylt. De hadde jo tatt halve, og så fikk de resten. Og da husker jeg min far leste for meg, Jerusalem skal ligge trått under fot av andre folk inntil folkeslagenes tid er forbi. Altså folkeslagenes, eller hedningenes tid i Jerusalem, den var forbi i 1967, når jeg var 12 år. Og så er dette et ord som Jesus profeterer om for 2000 år siden. Utrolig. Og her skriver, vær forsiktig med kritikk av Israel, for oppfordringer som vi har, det er tal vennlig til Jerusalem. Og jeg ble skremt i går, eller foregås, når LO hadde satt en boykottlinje av Israel. Og jeg tenkte, hvordan skal det nå gå med nasjonen vår? For det er alvorlige advarsler mot å forbanne Israel. Og jeg bare håper at det kommer regjeringer fremover som virkelig kan være med og velsigne. Og at vi skal være utrolig forsiktige med kritikk. Så alle som vil støtte Israel, Viggo, de kan gå og kjøpe Israel-produkter etterpå. Men jeg mener det faktisk. Fordi at når folk vil boykotte, hva kan vi da gjøre? Jo, vi kan være med og velsigne. Og en av måtene vi kan velsigne, det er å kjøpe Jaffa-appelsiner og det som måtte være. Jeg tror at Guds velsignelse hviler over de som velsigner. Og hvis du vil melde deg inn i noe, så kan du også ringe til datter til Viggo Skagestad. Hun selger dem med Israel for fred. Nei. Israel-misjon, det er noe annet. Men allikevel, det er mange ting jeg kan melde seg inn i, for å si det sånn, som er med på en måte og støtter og bekker dette landet. For jeg tror bare det er utrolig viktig i den tida som vi går inn i, at det ikke vil bli tatt av en boykottlinje. Og så er det jo fantastisk at, og det har skremt meg, men også på en måte bevisstgjort meg, at Jesaja profeterer om den krigen som er i Syria, og sier domsår mot Damaskus, se når det er ute med Damaskus, byen skal bli til en ruinhaug. Og i alle tider bakover så har Damaskus, så vidt jeg har skjønt, vært på en måte, om ikke fredet, så han ikke vært ødelagt. Og så opplever vi nå de siste 5-6 årene at også dette profetordet slår til. Og ikke minst, jeg måtte bare ta det med, selv om det tar litt tid å lese, for det at jeg synes det var så illustrerende. Så står det, Hamat og Arpad er vanæret, altså det var konger i Damaskus på den tida, for de har fått et ulykkesbud, de skjelver i urolig havet som aldri faller til ro. Damaskus er motløs, og legg merke til hva jeg skriver her, ta flukten. Så den flukten vi har sett av syrere, og som vi hadde eksempel på her,
ved å ønske velkommen, det faktisk profetert av Jeremia, at de kommer til å og det så videre redsel er kommet over folkene, de er grepet av angst og smerte som en fødende kvinne. Hvor forlatten er den berømte stad, byen der gleden rådde? På torgene faller de unge menn, den dag omkommer alle stridsmenn, lyder ord fra Herren. Og jeg tenner ild mot muren rundt Damaskus, den skal fortære Benahads borger. Altså det, Benahad og disse, det er konger som var på den tida. Men det utrolig da, at vi bare på 5 år, 6 år kanskje nå, har sett alt dette. Og så er det ingen som egentlig reagerer så veldig på at det egentlig står i Bibelen. Og er varslet som et av utrolig mange tegn på at vi lever i de aller siste tider. Summen av de profetiske ord er klart, skal jeg snart avslutte. Lær en lignelse av fikentre, sier Jesus, når det får sevje i greinene og skyter blad, da vet dere at sommeren er nær. Slik skal dere også, når dere ser alt dette skje, vite at han er nær og står for døren. Og jeg har sett mange ganger at når jeg har lest gjennom Johannes åpenbaring, som jeg har gjort veldig mange ganger, så har man ganger tenkt at finnes det enda noe tegn som tyder på at vi ikke er i de siste tider? Er det noe enda jeg ikke kan på en måte se for meg? Og så er det veldig vanskelige bilder å beskrive det som Johannes skriver der. Men når jeg har prøvd å gå igjennom, så har jeg på en måte sett, ja, men dette kan jo skje, fordi at teknologien har kommet så langt at dette kan skje nå. Med alle disse krigsvåpen som beskrives, og med alle de andre profetiene som er kommet, så ser jeg at når alt dette skjer, sier Jesus, da skal dere vite at han er nær og står for døra. Og ikke minst, lær en lignelse av fikentre, og de fleste har oppfattet at fikentre er et bilde på Israel. Altså, når Israel begynner å blomstre, som det har gjort nå siden 1948, da skal dere vite at sommeren er nær. Og det er en sommer for oss, vi går i møte. Vi skal til bryllup. Og heldigvis så skal vi ikke skremme hverandre med dette, men Paulus sier, trøst av hverandre med disse ord. Gud bestemte oss ikke til vrede, men til å vinne frelse. Titus sier, mens vi venter på det salige håp. Og jeg husker første gang jeg la merke til åpenbaringen 1.3. Salig er den som leser, og de som hører de profetiske ord, og tar vare på det som det er så skrevet for tiden er. Så du blir ikke redd av å lese om de siste tider. Jeg blir ikke redd, for Bibelen sier at du blir salig, fordi at du blir trygg på hva som skjer. Og jo mer jeg har lest, jo mer trygg jeg er blitt på at Bibelen er sann, jo mer trygg jeg er blitt på at det er trøstens budskap, jo mer jeg er trygg på at det er en utrolig god fremtid som ligger foran oss. Og alvor litt i det, som jeg skal avslutte med, det er historien som kommer i Matteus 22, altså i forkant av når Jesus begynner å tale om de siste tider. Så sier han, himmelens rike er lignet med en konge som gjør bryllup for sin sønn, og han sendte sin tjener ut for å be de innbudte komme til bryllup, men de ville ikke komme. Atter sendte han andre tjener ut og sa, si til de innbudne, se jeg gjort i stand mitt måltid, mine okser og mitt gjøfe er slaktet, og alt er ferdig, kom til bryllup. Enda en gang befalte han tjenerne, bryllupsfesten er ferdig, men gjestene som jeg har innbudt var ikke verdige i denne æren. Gå ned på gatehjørnet og inviter alle dere ser. Tjeneren gjorde som kongen hadde sagt, de kom tilbake med gode ord og onde om hverandre, og selskapssalen ble full av gjester. Men er det noe som tar meg som nasjon i Norge i dag, så er det nettopp at denne innbydelsen, den akter veldig få på. Det er liksom, de bryr seg ikke om det. De er opptatt med alle slags mulige andre ting, og akter ikke på det. Og så sier Jesus, det kommer til å bli sånn den dagen han kommer, at vi må gå ut og hente de som enda vil. Og heldigvis, må jeg si, så er det enda mange hos oss som kommer. Men legg merke til at ofte kommer de via omsorgssenteret vårt. Ofte kan de komme via matutdeling av mennesker som sliter med livet. Ofte kan de komme via shelter, flyktninger som kommer til oss. Og så kan jeg tenke liksom,
hvor mange direktører blir frelst i dag? Hvor mange av de som har det veldig godt i dag, bryr seg om det? Og det er noe av det alvor som ligger over Jesu lignelse her om kongesønnens bryllup. Nå skal jeg bare vise veldig kjapt. Jeg skal ikke ta det, for nå har jeg ikke tid til å gjøre det. Men nå har du fått et lynkjapt bilde av det som skal skje, som du sikkert ikke skjønner så mye av. Men dog, det er bare for å forklare at det er mange epoker her i Bibelen. I Gamletestamentet, Jesu tid, Jesu oppstandelse, som er den gule pila her. Og så kommer det periode på slutten, som Jesus har advart om, med et stort trengsel. Der kommer et tusenårsrike, hvor djevelen er bundet. Det kommer en dag hvor djevelen blir løslatt, en kort periode. Men det kommer også en dag hvor han skaper en ny himmel og en ny jord, og det kommer en dag hvor djevelen blir kastet i ildsjøen. Og dette kunne vi ha holdt en time om hvert punkt her. Det skal jeg ikke gjøre. Bare for å illustrere veldig kjapt at det som enda ikke har skjedd, det er at Jesus har lovt å komme tilbake og hente oss. Og mange lurer på når skal det skje. Vi har mange snakket om det store trengsel. Jeg har sagt at det er tre fantastiske bilder i Bibelen som jeg synes er forbilder for bortrykkelsen. Lot ble bortrykket før Sodoma og Gomorra ble ødelagt. Noah gikk inn i arken før flommen kom. Israel kom ut av Egypt før Gud sendte sin straffedom over dem. Og jeg tror at det er forbilder på det aller siste jeg skal si. Søk Herren mens han finnes. Kall på ham den stund han er nær. Jeg har bare lyst til å be. Herre, jeg har bare lyst til å først og fremst takke deg for de fantastiske løftene du har gitt oss. Når du forlot oss, så står det at du etterlot oss ikke farløse. Du sendte den hellige ånd. Men du sendte samtidig et fantastisk løfte til oss. At på samme måte som disiplene så deg fare opp, på samme måte skulle du komme igjen. Og takk at vi har levd nå, Herre, i alle disse årene, og mange generasjoner før oss har sett fram mot dette. Men løftet er ikke dødt. Det ligger der. På samme måte som disse løftene lå lenge, flere hundre år, løftene om din fødsel. Plutselig så ble det en hektisk aktivitet i Betlehem, i Jerusalem, når du ble født. Plutselig så var det noen hyrder som opplevde ting. Anna Fanuels datter, Simon i tempelet, disse hyrdene opplevde ting, disse vismennene opplevde ting, Herodes fikk lov til å skje det. Det var en dramatisk beretning, og plutselig så kom alle disse løftene, alle disse profetiene til oppfyllelse. Og det kommer også til å bli dramatiske situasjoner i tida fremover for oss. Men heldigvis, for oss som har tatt imot det, så blir det en herlig stund som vi kan trøste hverandre med. At vi skal ikke alle sovne bort. Det kommer en dag hvor du henter de som lever. Den dagen bare din far har fastsatt av sin egen makt, står det. Som vi ikke kan regne oss ut til, som ingen kan beregne. Men det står bare at plutselig så kommer du tilbake for å hente dine. Og takk for at vi kan se fram mot denne dagen. Vi kan ha det når vi er nede, når vi har vår nød, når vi har våre problemer, så kan vi se fram til dette fantastiske løftet, at en dag så skal vi få lov til å være med deg, sammen for alltid, sammen i en herlig evighet. Og jeg har bare lyst til å be, Herre, om at hvis det sitter noen i denne salen nå som kjenner at dette løftet har på en måte gått i hus forbi, de har ikke tatt imot, som den i kongesønnens bryllup, hvor de kanskje ikke har brydd seg om å tenke på det i gang. Men Herre, jeg ber, Herre, om at vi kan få lov til å kalle på deg akkurat nå. For det er nå du er nær. Det er nå vi kan gjøre det. Så jeg har bare lyst til å ære deg og takke deg. Pris deg for det løftet. Dere kan bare komme opp, dere sangere. Men jeg hadde bare lyst til å rette en lite spørsmål. Hvis du sitter her i salen og kjenner at dette var nesten helt nytt for deg, dette hadde du kanskje ikke tenkt så mye på,
Og jeg må si at jeg fikk et lite sjokk for noen år siden. Jeg var nede og hadde andakt på omsorgssenteret. Det nok 5-10 år siden. Og så hadde jeg undervisning om de siste 10 år. Og så var det en som sa til meg, etter at jeg undervist om dette, så sa han bare et spørsmål. Hvorfor i all verden har ingen fortalt meg dette før? Og det var en kar på 30-35 år som hadde aldri hørt noe som helst om dette. Og fikk sjokk når han skjønte at det kommer en dag da Jesus kommer tilbake. Så jeg hadde bare lyst, hvis du her inne nå, som kjenner at du har ikke tatt et skikkelig sånn valg. Du har ikke latt dette alvoret, men også denne forventningen, gli inn i ditt sinn og i ditt hjerte. Så kan du rekke opp en hånd. Så skal vi ta og be en frelsesbønn. Og det er alltid liksom sånn veldig tungt kanskje, og spesielt å rekke opp en hånd. Men det kan bli ditt viktigste valg, ditt viktigste opprekning av en hånd noen gang. Mange rekker opp hånda på andre ting. På en fotballkamp. På andre ting. Men det å rekke opp en hånd for Jesus, det er faktisk det aller viktigste du kan gjøre i ditt liv. Og det er bare så enkelt at alle de som tok imot ham, den ga den retten til å bli Guds barn. Så bare vær frimodig hvis du kjenner det sånn. Ja, Gud vil signe deg. Ja, Jesus, takker vi i denne stunden bare kan komme til deg på en enkel måte og bare lukke deg inn i vårt hjerte og ta en bestemmelse på at akkurat denne dagen, denne søndag formiddag, så skjer der en overgang ifra døden og til livet. Og takk for at vi kan få lov til å være med i den skaren som en gang skal være med den dagen du kommer for å hente oss. Så takk for den eller de som tok den bestemmelsen akkurat nå. Takk at du skal senke din ånd ned i ditt hjerte. Du har sagt at den hellige ånd skal gi som pant i vårt hjerte. Og når vi åpner vårt hjerte, så står det bare at du banker på døren for å komme inn. Og når vi åpner, så går du inn. Og så står det bare at du holder nadvær med oss. Så jeg bare takker deg, Herre, for at du går inn til noen denne formiddag. Om det er noen som lytter nå på TV, så bare ber om at de skal ta den samme bestemmelsen. Rekk opp en hånd, kanskje når de sitter i stua si, eller de andre steder. La det være en troshandling, om de er helt alene. La det likevel være et minne for resten av livet, at de har tatt et valg og en bestemmelse, og velger det inn i sitt hjerte. I Jesu navn. Amen.